Klokka er 8, og jeg skal sette på en vask, for vi har en del håndklær og sånn som skal vaskes. Og så må jeg begynne å pakke sammen litt ting som skal være med Mikkel til Petter. Ikke mye. Petter har jo sine ting, og jeg har mine ting. Men det er noen ting som går fram og tilbake, som jeg må pakke sammen og finne, eller finne fram. Jeg trenger ikke å pakke dem ned enda. Det er noen timer til vi skal kjøre. Men nå skal vi få oss litt frokost, så fort jeg har satt på vaska. Og ja, når jeg og Pia har levert Mikkel i dag, så skal vi få rydda litt her og gjort litt. Fordi når vi har Mikkel her, så er det vanskelig å opprettholde sånn helt. Fordi at vi har en som flyr rundt her og drar ut alt mulig rart. Så nå skal vi få rydda ordentlig og satt alt på plass og rydda bort alt av leker og sånn. Men vi gjør det da etter at vi har levert den da. God morgen! Det er en kjoletype dag, selv om jeg går med kjole veldig mye, har jeg på følelsen av. Men det er bare, trives best i kjole nå om sommeren, tydeligvis. Men vi skal nå kjøre en liten tur, og så skal vi levere Mikkel til Petter etterpå. Lise spurte meg om jeg hadde lyst til å være med og gå en tur i kveld, men og før det så skal jeg få vaska litt her. Og det gleder jeg meg faktisk til. For jeg føler at den siste uka har jeg bare gitt opp og ikke gjort noen ting her, så nå er det på tide å få gjort litt. Jeg absolutt elsker den. Jeg synes han var så utrolig fin. Det var et veldig bra funn på Thai, synes jeg. Og så har jeg jo hengt et sånt Love Happens badge fra Nordic Book Adventure på kanten her, for jeg hadde ikke lyst til å stikke hull i selve veska, så jeg bare hang den her. Det er litt vanskelig å få den til å synes alltid, men nei, han vil ikke synes. Det er greit det. Vi har levert Mikkel og er nå straks om 200 meter på Karlberg gård, for Cupcake Ida har oppe i dag. Så vi skal kjøpe litt godsaker og så ta med oss til mamma, for mamma ville også ha. Og bare, kan du sende bilder og vise meg hva de har? Jeg bare, ja, det skal jeg gjøre. Så hadde jo vært lettere for å få være med, men det ville jo ikke. Neida, så vi sender bilder og så tar vi det sånn som får vi finne ut. Jeg tror hun skulle ha makroner i dag, og det er noe av det beste jeg vet, så jeg skal ha det. Det er derfor vi er på vei dit, fordi at hun la ut bildet her om dagen om at hun hadde kindermakroner. Jeg blir bare sånn, ja. Tusen takk. Norway Twins er på vei. Ja, under vei, her kommer vi. Makrondrømmen er oppfylt. Kjøpt pistasjemakroner, kindermakroner og sitronmakroner. Det var på grunn av kindermakronene vi måtte ut her da. Så jeg gleder meg skikkelig til å smake. Og så har vi kjøpt ned til mamma. Mamma har også bestilling. Samme som vi kjøpte. Vi har også kjøpt oss hver vår kakebit. Gullkake og suksessterte. Ja, så vi skal til mamma nå. Og så skal vi smake litt. Vi er klare for å smake på kindermakronen. Grunnen til at vi dro der ut i dag. Ja. Kan ikke prate, jeg skal bare spise. Ja. Er den god? Gud, det smaker kindersjokolade! Ja, det er jo vel for så vidt poenget, men det er jo bra. Og jeg tror jeg synes det her var bedre enn pistasje. Oi! Fancy! Leo har bursdag i dag. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Woop woop! Og nå skal vi slappe av litt. Jeg skal også få skiftet, og så skal jeg prøve å samle opp litt energi til å få gjort litt her. Jeg skal støvsuge sofaen. Vi har noen nye sånne pynteputer som jeg skal få lagt i sofaen. Men jeg vil støvsuge den først, for det er litt sand her etter at vi har vært på stranda. Men jeg tror vi må slappe litt. Vi har begge to, liksom lufta har gått litt ut av oss nå som vi har levert Mikkel. Bare sånn, for plutselig så har vi ikke noen å konsentrere oss om. Men jeg skal få gjort litt her i dag. Skal det? Vi skal få gjort litt her i dag. Jo da, vi skal få gjort litt, men jeg skal snart begynne. Jeg må bare slappe litt grann først. Og så, for uansett, det må gjøres før i morgen, for da får vi en veninne på bursdag kvelds, har vi kalt det. Og da kan det ikke være sannhet her. Neida. Første del av stua er ferdig. Jeg har fått vasket gulvet under bordet og satt det på plass. Vasket bordet, satt på plass det som skal stå på toppen av bordet.
Nå virker det veldig tomt her. Så det er veldig rart å se det nå. Eller jo. Men ja, så det er liksom første del ferdig. Nå er det denne plassen sin tur, så jeg skal få støvsuge sofaen og stasj. Sofaen er vasket. Jeg driver egentlig ikke og vasker i den t-skjorta her. Jeg har en sånn sportsbio-type lignende ting på meg under, men hodet mitt er sånn, nei, kan ikke vise meg i vloggen i den. I min perfekte verden så hadde jeg gjort det. Jeg går rundt med en sånn sykkelshorts-ting som jeg pleier å ha under kjoler, og denne sportstoppen, og det er det jeg har på meg når jeg driver og vasker og sånn. Og som jeg sa, i min perfekte verden, der hodet mitt ikke får lov til å bestemme, så hadde jeg drit i det, og så hadde jeg vist meg i vloggen, selv om jeg bare hadde hatt meg det. Men det kommer ikke til å skje, tydeligvis. Men jeg nevnte jo det at jeg hadde kjøpt noen nye pynteputer. Jeg sliter med å si det ordet. Og jeg tenkte jeg skulle vise det de, jeg og Guro, var på Kid her. Var det den uka her, eller var det forrige uke? Hva skjer nå? Den vet du. Jeg tror det var den tidligere denne uka her, mener jeg. Kan jeg ta feil. Men det var samme turen som jeg kjøpte den lille kommoden som jeg nå har på, i hylla på badet. Jeg kjøpte et par ting som vi kommer til å vise dere når vi får ordnet uteplassen vår. Men de hadde 70% på en del stash, så vi fant nye pynteputer til sofaen. Og det har jeg ønsket meg en stund nå, fordi at de to jeg har, de ligger ikke der da, vet du. De ligger der for at jeg har jo tatt det bort, for jeg har støvsugd sofaen. Ja, ja. Men det er en med panda på, og så en med Starry Night-maleriet på. Og jeg kommer ikke til å kvitte meg med dem, men jeg vil ha noen nye puter som skal stå i sofaen, og så tror jeg at dem to kommer til å bli litt sånn reoppsenga-puter. Ellers kan det hende jeg har dem ute når vi får utemøblemanget. Hvem vet når det blir, vi må bare finne ut hvordan vi skal få det hit. Men nå har det vært ferie og stasj, så da var det bare sånn, har ikke det giddet å stresse ned. Jeg er også veldig, veldig rød fordi at jeg er veldig svett, men det får bare gå. Så vi kjøpte en litt sånn avlang pute, fordi at den skal vi ha i chaiselong-delen. Kan ikke prate i dag, tydeligvis. Fordi vi så først var de her. De er massive. Elsker fargen. De kostet originalt 450 da. Men som sagt så var det 70% på dem. Jeg klarer ikke å ta det i huet akkurat nå. Men det var ikke så gærent. Den her kostet 120 kroner. Og fordi chaiselong-delen er større, så skal vi da ha to puter der. Og så har jeg kjøpt en av den store firkanta til, som da skal stå i andre enden. Så det er det jeg skal få gjort nå. Nå skal jeg ta av prislappene, og så skal jeg få satt dem på plass, og så kan jeg vaske av bordet, få vaske av gulvet, og så er stuedelen klar også, gitt. Kanskje vanskelig å høre, eller det er ikke vanskelig å høre, det regner jeg ikke med. Men det bråker litt her, fordi vi er midt i å filme en video om å ha på vifta på stekeplatene. Fordi vi holder på med varm olje, eller den varmer seg opp. Så jeg er veldig spent på hvordan dette neste steget går. Dere kan hende ha sett det allerede, fordi at videoen vi filmer nå skal ut i morgen tidlig, så hei ho! Jeg vet ikke hvorfor jeg sier det sånn, for vi filmer jo vloggene hver dag, og de redigerer vi på kvelden og legger ut morgenen etter, så det er jo ikke noe. Vi er jo litt vant til at ja. Hovedvideoene blir filmet litt i forkant. Jo da, det er sant. Jeg og Pia merket det nå når vi sto og skulle begynne å filme denne videoen her, så var det sånn, vi surra noe veldig. Altså, nå har vi ikke filmet en hovedvideo på over 2 uker, så plutselig så følte vi oss litt sånn rustne, men vi kommer fort inn i det igjen da. Jeg har kjøpt meg singlet på Thais, den er originalt fra Sissy. Hadde selvfølgelig ikke hatt den på meg med den toppen under, men jeg synes den var skikkelig søt. Det er sånn, hva skal jeg kalle det stoffet her, ikke silke, men sånn stoff, lett og luftig som det heter, men jeg likte den veldig godt. Og til det der Ola-skjørtet som jeg kjøpte tidligere i sommer, så synes jeg den her hadde blitt kjempesøt.
Pysjen er på, videoer er filmet. Vi rakk å få filmet 2 videoer, faktisk. Men det ble ikke noe bading i dag. Nei, det regner på Kambo, så det kommer jo mest sannsynligvis. Jeg har også på meg singleten vrang, så jeg skal bare... Sånn skjer innimellom. Skal vi vrenge den? Nå tenkte vi det at jeg skal sette meg ned og redigere videoen vi har filmet, som skal ut i morgen. Guro skal redigere vloggen, selvfølgelig. Og så blir jeg litt sånn kvert. And I'm back. Jeg skal på møte 9 i morgen. Guro sa at jeg tror ikke jeg kommer til å stå opp før du drar på møte. Jeg bare, nei, men det er helt greit. Nei, det trenger du ikke. For å være helt ærlig, jeg gleder meg litt til å ikke stå opp før etter du har vært på møtet ditt. Jo da, men altså, jeg klarer å ordne meg selv, ja, så du skal slippe å passe på at jeg kommer av gårde. Flink jente. Tusen takk. Jeg må bare huske også å lese den ene tingen som jeg må ha lest. Men vi fikk en bursdag nå på siste liten? Rett før vi skulle avslutte, var det jeg prøvde å si. Daniel har bursdag. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen. Boop, boop. Boop, boop. Og vi skal hilse fra Josefine, Ida, Ole og Kristina. Da kan vi si tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen for en ny uke. Ja. Det er søndag i dag. Ja.